Hallo folkens, og velkommen tilbake til min kanal. Nei, det er ikke din kanal, jo, altså. Nei, vel, jeg må være vekke. Ja, du gjør jo alltid det. Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny... Dette er Ulvi spiller Minecraft sesong 2. 7! Episode 7! Nei, sesong 2! Sesong 10! Er dette episode 17? Jeg tror jeg skal ta og lage meg en fiskestang, og så skal jeg fiske. Du, kanskje vi burde sove? Ja, kanskje det. Alle sammen! Sove! Ja, sa du gikk ut av sengen. Ja. Nå er jeg ute på tur med min båt. Ja! Og nå skal jeg kaste ut på for å sjekke om jeg får noe kult. Kanskje du får en ku! Kanskje du får Jan Thomas! Kanskje du får Herman da! Dere, en morsom ting. Jeg fisket den, og så fikk jeg en fisk, men så kastet jeg den alt for langt bak. Og nå aner jeg ikke hva... Det der fisken da... Nei, det var en annen. Jeg kastet fisken sykt langt bak, så jeg fikk den ikke. Ok, jeg er nødt til å hive litt ting i kistene, fordi at jeg trenger litt plass. Ok, da var det ut på tur igjen med båten. Så fisker jeg båten min. Kan du komme tilbake? Jeg har fiskestang. Jeg kan fiske ut med deg. Ok, bare svømme ut til meg, så... Og det er så gøy, det er at jeg har enchantet uknuselig to. Det kan være noe bra. Hvor er du? Oi, du er på sjøen her borte. Der borte ser jeg deg. Jeg fikk en fisk. Kanskje det var den fisken. Skal jeg gi den til deg, siden det var kanskje den fisken? Nei, det går fint. Bare behold den, du. Så får jeg en pinnsvinfisk. Ok, jeg sendte en melding til han. Ok. Jeg bare skal gå og fiske jeg andre. Hallo. Oh, yes. Jeg får masse greier nå. Jeg kan ikke spille akkurat nå. Åh, synes jeg det er feil! Åh, hallo, Mattis. Nei. Du? Jeg sa Mattis. Jeg sa hallo, Mattis. Ja, jeg sa hallo, Mattis. Hallo, Mattis. Du, det er ikke viktig at vi sitter i samme... for da... Kan du bare kjøre meg tilbake sånn at jeg kan hente båten min? Nei, da vi kan sitte i samme, det er jo fint. Ja, men da får jo du min... Du fikk jo min rå torsk nå. Gjorde jeg? Nei. Ja. Fikk jeg torsk her? Nei. Torsk? Ok, ok, bare jeg svømte tilbake her. Jeg sa tosk! Tosk? Tosk? Ja, jeg sa tosk. Jeg liker at du har tosk. Jeg liker at du har mye flere enchantment til... mye flere bookshelves enn du trenger. Så, se her, skal jeg se hvor mange flere du har enn du trenger. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9. Du har 9 flere enn du trenger. Wow. Hvordan føler du deg? Bra. Oh, en vannflaske! Men jeg kaster den sykt langt. Jeg liker at jeg bare kaster alle tingene mine langt. Yes! Jeg fant vannflasken. Man har bare 5 minutter. Åh, deilig. Husk å abonner til kanalen min. Hvordan lager jeg rape? Det er faktisk irriterende når jeg prøver å gjøre noe gøy, og så du bare tar mikrofonen fra meg og bare... Jeg rapet ikke, og jeg visker. Jeg er smart. Det var jeg smart. Se, sånn her. Husk å abonner! Husk å abonner! Husk å abonner! Din gris. Ulvis, jeg har fått på meg. Jeg kan spørre båten deg. Ja. Kan jeg gi? Ja! Se hva jeg fikk! En snubletrådkrok! Jeg skal få bedre enn deg. Oh yeah! Du, kan jeg mine litt i caven din, Ulvis? Ok, men kan du gå og legge deg? Ulvis og lull! Ulvis og lull! Se hva jeg fikk! Men da kan du faktisk få meg, Ulvis. Du kan få på Trillers bok kraft 4. Men du, jeg kommer til å mine på 11. Ja, vi ser hvem som finner diamonds. Av meg og deg. Nei, ikke til. Nei, du får fiske, så kan jeg vine, ok? Så deler jeg også sånn. Ulvis, se hvor grei jeg er. Jeg gir deg den jeg fisker. Takk. Kraft 4 og brandbeskyttelse 2. Men du, en ting. Ja?
Kan jeg liksom... kan jeg... Hvor kan jeg mine, og så gir jeg deg litt av halve ressursene jeg finner? Eller i hvert fall litt av ressursene jeg finner. Ok. Siden det er i din cave. Hvis ikke jeg hadde ikke brukt deg. Jeg har litt tenkt å bygge et nytt hus, enten i denne episoden eller en annen episode. Jeg har litt lyst til å... Du vet huset mitt i den serien jeg har? Ja. Jeg har litt lyst til å lage et litt hus her. Ok. Men du... Det er en av de beste husene mine, så da. Ja, jeg må bare sjekke og... gå og sjekke på sikkerheten. Nei, du trenger ikke om... Du, Ulvis, hvis du ser på dette her og redigerer dette her i ertetid, så rediger inn et sånt potetfjes, og rediger inn et eksplosjonsfilter oppå. Og så eksploderer, og så legger inn en tekst som sier... Yasa er best. Blir du med på en konkurranse, da er det om å... Nei, jeg blir ikke med på det. Den gruven her. Inn. Og den har jeg fått lov til å bygge i hans gruve. Bare lag deg en ny gruve. Bare lag deg en tilfeldig gruve her, jeg. Med Minecraft. Det er at de har gjort sånn at når du finner emeralder, så finner du bare en om gangen. Du finner ikke mer to stykker på en plass. Ja, det er jo fordi at emerald er liksom bra og sjeldent da. Du skal liksom ikke finne fem emeralds på en plass du blir. Altså, en emerald, jeg synes det er bra at de ikke har liksom... At emerald er sjeldent. Har du skal, og det er bra, altså du... Jeg har ingen kart, jeg bare graver meg ned. Jeg har kart, tror jeg. Ok, kan jeg lage et kart og ta tilbake tingene? Ja, men husk at du blir ikke hørt så godt når du sitter helt der fremme. Ok, da vet jeg det. Nei! Men du, jeg har ikke nok jern til å lage kompass. Åh, søren. Enda en pinnsvinfisk, seriøst? Du har ikke noe jern. Du har ikke noe jern, Ulvis. Jo, sjekk i kisten over smelteren. Nede. Men supersmelteren. Ja. Sjekk i kisten i supersmelteren. Den. Ok, sjekk i ovnen. Sjekk i ovnen. Fordi jeg miner jo masse jern. Ja, der! Det er bare at det har ikke blitt brent da nå. Sånn jo. Brent den da. Husk at du kan bare ta tre av de. Eller, det. Hvor mange hadde du tenkt å ta? Jeg trenger tre, men jeg går en. Ja! Ok, så ta... Jeg går en. Ja! Ta tre av de da. Men ikke flere. Stopp, skyt på meg. Hvem er det som skyter? Åh, det er skjelett. Hva var det jeg fikk? What? Se hva jeg fikk! Hva da? Se hva jeg fikk! Hva var det som skulle... Han var jo så lite, da. Forsvinneforbannelse. Nei, jeg vet ikke helt hva det er nå. Forsvinner? Jeg tror det er kanskje sånn at hvis du hiver han, så forsvinner han. Jeg vet ikke. Ja! Så du kan ikke... Ja! Du gifte deg med meg. Ja! Nei! Ja! Du kunne lage et sykt masse memes på dette her. Jeg skal lage meme compilation med dette her. Ja. Har du lyst til å suge det? Nei, du! Ja! Nei! Ja! Men da må jeg legge et video for meg. Nei, Tilly skal, men det er sykt bra da. Nei, Tilly skal. Hvorfor kan du lage et diamantsverd? Ja, jeg vet at jeg gjorde det, men hvorfor ga du det? Hæ? Hvorfor lagde du et diamantsverd? Altså, jeg gjorde det. Men hvorfor lagde du det hvis du aldri skal bruke det? Jeg skal bruke det når jeg får enchantet det. Ulvis, ulv! Ikke hadde momme! BIM! Ok, her. Så dere hva jeg fikk? Navnemerket! Yes! Du, det er da jeg trenger. Kan jeg få den? Fordi jeg skal jo kalle en ku for Roger. Den er min. Jeg trenger den veldig mye. Fordi jeg trenger den til å navne min hund. Og så bare tar du feil hund og bare... Linken! Og hva gale kan skje nå, da? Au! Jeg var kutte. Au, så seriøst, Joss! Polish Direct. Du skal snart få et navn. Du bare gir han det merke, så bare heter han Merke! Hei, Neymar! Hvordan har du det? Gitt! Check out Flying Kitty! Meg og Mattis kommer til å sitte her med mindre enn deg. På grunn av at vi må dele med deg. Begge oss to. Dere kan jo lage deres egen mann, da. Men ikke med hverandre heller. Vi
har ikke lov til å dele med hverandre, men bare lov til å dele med deg. Ok, så. Først så skal jeg skrive. Nei, mamma. Linken! Woo! Linken! Se, nå heter du Linken. Trykk på linken i beskrivelsen. Kan jeg få deg, Ulvis, please? Få hva? En diamond. Ja, for nei, vi må jo det. Kan vi det? Please dele litt med hverandre, og ikke bare okay, med deg. Greit. Det er litt irriterende. Jo, Hassa, hvis du ikke okay, hjemme med... Ok, hvor er du den? Jeg er i mine. Jeg kommer opp. Ok, jeg gir deg en diamond når du kommer. Så bare, hvor mange diamonds har jeg? Bare putt en pitti... Bare putt en chest som du skal putte... Kan putte sånn en pitti... Som jeg skal hente senere. Bare lag en chest for deg. Bare lag en pitti liten chest som du putter i andre etasje, ok? Neida, bare vent litt. Sånn. Altså, det er ikke sånn. Åh, diamond! Jeg fant diamond! Igjen? Ja! Igen. Det er derfor du må begynne å starte å mine på 11. Oh my god. Kanskje du burde prøve det, Ulvis, litt? Ja, men jeg skjønner. Bare for å teste. Ulvis, han skulle jo ha funnet litt, liksom, der han gikk. Fordi han var på 12, han var jo rett over 11. Bare når Minecraft sier det, så er det ikke sikkert at du finner det mest oppe der. Jeg tror jeg... Hvor mange fant jeg? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Oh my god! Glatt stein, heller! Ja, men jeg vil ha glatt... Jeg vil jo ha glatt stein. Jeg vil bare ha glatt, vanlig glatt stein. Det du gjør hvis du får lage det, det er da må du putte smeltet vanlig stein inni steikeren. Så da må du steike en vanlig stein to ganger. Ja, det er det jeg må gjøre. Åja, ok, da... Gjør jeg sånn. Åh, det funker! Og så får du glatt stein. Som, eller som jeg liker å kalle superglatt stein. Som jeg er vant til å kalle vanlig stein. Jo, altså, dette er din gruve. Oh my god! Det ja, du... dette er din gruve, fordi... Nei, jeg tror ikke det der er min. Åh, jo, det er min gruve! Og er dette her med det vannet? Men her ja, det er det. Her kommer jeg til å grave opp hvit. Men husk at du ikke skal gå innover her, for innover her er jeg. Ok, okay jeg nå. Bare... Endelig kan jeg endelig lage en mye bedre ovn. Masovn! Vekk med den nå. Den er stygg. Åh, søren, jeg tror den havner opp i skissen. Jeg tror den er faen... Ja, så her havner alt opp i skissen. Så kull. Her er alt kullet. Det er jo diamond oppi her, og det går jo ikke sant. Ok, på tide å... Ja, men det... Nei, men den er min. Det var noe jeg har som skulle ha. Ok, så! På tide å teste! Ok, så... Nå skal vi teste. Teste mest. La oss sjekke. Teste mest! Teste mest! Ja, men... Åh! Vent, hvorfor funker det ikke det? Hvor, skal vi se. Jeg må lage kiste. Åh, jeg finner ikke veien ut. Kan jeg, er det greit om jeg bare bygger meg rett opp, eller? Ja, men da... Ok. Da får du bare... Hvis du har nok fakler, så bygger jeg rett opp, da. Det har jeg. Jeg har masse kul, og jeg kan bare lage det. Ja, men... Ok, jeg må bruke tre diamonds. Rik opp my dude. Du lever han. What? Jeg skal ikke si noe på 10 minutter. Ok. Hva i mamma din bare? Velkommen til Mattis prøver et nytt liv. Ulvis, hvem sitt hus tror du jeg ender oppi hvis jeg hogger den her? Vent, Mattis, har du ingenting i kistene dine? Eller har du ikke lagt noe av det viktige i kistene dine? Nei, ikke noen gang. Det er det. Jeg har begge døgnene. Men du, jeg har 30. Jeg hadde sånn 30 diamond, så jeg lå det i en kiste på meg. 30? Ja, jeg har jo fortune 3. Jeg fikk jo 13 av 4 blokker. Å, shit. Men du, se her. Se på min kjerm. Hvem sitt hus hender jeg oppi? Hvem i all verden var det? Å, Andy, dette er mitt hus. Du, så du hunden min? Det er på sengen min i hjørnet. Så du hvor creepy det var? Nei, vet du, dette er ikke mitt. Jeg er under trappen til Mathis. Jeg har noe til deg. Det er bak deg. Nei, bare vent litt. Finner deg. Bare vent litt. Å, takk. Det kan godt lukke. Å, jeg har en diamond til deg. Vær så god. Vent litt, du kan få en til.
Ok, du, bare gå og legg deg. Alle sammen, gå og legg seg. Alle sammen, sov! Du snakker ikke. Ja, men... Nei, men det er monster i nærheten, i andre etasjen. Så drep de. Det er jo ikke det. Jo. Ja. Direkte til ditt hus. Nei, jeg kan gjøre det. No, okay, zoom in for me, chap. Okay. And can we get some epic music? Okay. While I'm doing my Hitman. Okay. Du, gå inn på, vent, jeg skal fikse det. Nei, jeg må få tak i masse diamonds. Jeg må selge diamonds. Ja. Jeg kan hjelpe deg med å få tak i diamonds. Jeg kan, nei, det vil jeg gjøre. Jeg kan være tjener. Jeg skal selge én diamond på én diamond. Allianser gjør veldig bra. Du kommer til å dø, din hans. Oh, jeg må skynde meg. Picker du de opp? Å, du picker opp. Å, søren, jeg hadde jo så mye XP, og du tok redstone mitt. Jeg må ha alle tingene mine tilbake. Oh my god. Nei, ikke dø! Ikke dø, hun! Hunden min kommer til å dø! Vent litt, var det hunden min som døde? Var det hunden min? Fordi det skjer bare ikke. Oh my god, hunden min døde. Please, gi meg. Men jeg kan legge deg. Gi meg. Og da, du har bare to. Hvor er mine da? Nei, alle dine, det er dine. Jeg puttet mine to i kisten. Å, søren. Søren, jeg må hjemme meg. Jeg må ha masse hekser. Jeg også. Hekser er det mine, min favorit. Oh my god! Jeg tror heksen hørte deg. Jeg bare går bort og ser om jeg kan få tak i redstone. Hunden min døde. Ja. Jeg må lage en trist musikk. Kan jeg lage en trist musikk og en episk? Ja. Jeg bare... Jeg gir deg øksen tilbake! Ok, her er øksen din. Ok, jeg har heksen. Drep han! Skynd deg vekk fra han. Ok. Hei, du heks! Jeg har en leks å lære deg. Det er aldri skal gå ut igjen. And the lesson for today's video is... Always kill. Nei, always kill hekses. Jeg greide å ta han. Jeg greide faktisk å ta han. Se her, jeg har han fortsatt. Jeg har han her. Gi han til meg. Nei, ikke gi han til meg. Okay. Nei, jeg kan være veldig klok. Det har vi veldig bevis. Bibel! Bibel, ring oss! Nei, Bibel kan ikke ringe. Og all den XP'en jeg hadde samlet, nå må jeg få alt på nytt. Jo.
jeg er mye bedre til å samle XP enn deg. Det har jeg lagt merke til med serien min. Ja. Og det som er galt med deg er at du hele tiden tar fall damage. Da mister du XP'en. Gjør hele tiden sånn. Nå skal jeg drepe meg selv. Jeg kan komme meg fortere tilbake. Jeg er så trist. Ikke gjør det verre. Din potet. Min hva? Nei, din potet. Ikke min potet. Den har du ikke noe å gjøre med. Nei! Din svin. Hva? Nei, din svin. Ja! Sal! Jeg skal ha en hest. Jeg må finne en hest. Og hvis du følger med på serien min, så har jeg en hest. Du må jo ha den. Oh my god, jeg må ha en hest, jeg må ha en hest. Du, jeg liker at jeg har kommet mindre inn i serien min, og jeg har allerede gjort mer enn meg. Eller, jeg har jo spilt i et off-cam. Du har gjort 7 episoder, og du har... oh my god. Jeg har allerede fått tak i hest, name mark, diamond armor, fortune, og alt mulig sånt. Har jeg epler? Do I have apples? Do I have apples? All diamond jeg får tak i nå, Johannes, da skal jeg gi til deg. Jo, fordi du skulle ha den i den butikken. Åja, takk. Blir du med å eie den butikken i lag? Ja, det var jo da jeg spurte om jeg kunne bare... Apples, I don't have any apples. My little pony! Vi kan se den nyeste da, for den var ikke så lenge. Nei, den nyeste, den... Jeg får OCD å se på deg spiller Minecraft. Gjør du? Jeg får OCD å se på deg spiller... Du trigger OCD-en min med å se på deg spiller. Hva er det jeg gjør da? Nei, du er helt sånn... Jeg er så redd. Skeleton. Det er skeleton! Jeg skal drepe armen min. Dra... drepe... Nei, du, nei, jeg skal ikke gå rundt med det. Sånn, vær så god. Okay. Du kan få det. Her har du det. Hvor er det? Du kan jeg få nett gjøre noe veldig. Der er du. Du kan jeg nett gjøre noe skikkelig morsomt. Nei. Du, please da. Ok. Ja, vi bruker faktisk... Nå må du level. Ja. Ah! Det var ikke så... Unnskyld, så seriøst. Unnskyld. Ok. Men jeg hadde bare ikke lyst til å gå rundt med ting som hadde vel... Nei, bæsj. Du er feit. Du er feit! Din lille godtunge! Din lille godtunge. Godtunge. Din godtunge. Nei, det er godt! Nei, godt, unge! Nei! Nei, ikke gjør det igjen! Nei! Du er veldig klomsete. Du er mer klomsete enn meg når jeg gjør det bare. Gjerne! Ja, på grunn av hver episode varer jeg i en time. Oh my god, Mattis! Da synes jeg det dumt er at nå er jeg død 2 ganger. Og begge de ganger er jeg smil. Men jeg er død. Jeg er død. Hva er det så galt? Med Minecraft. Fordi at de skriver at jeg prøvde å svømme i lava. Jeg prøvde ikke det. Du prøvde å svømme i lava. Du trodde det var. Du trodde det var kul. Men du er ikke en lille. Du bruker opp inventoryen din på steinbukkjøkse. Du, et spørsmål. Har du en bucket, eller en sånn tre jernstykker? Har du tre stykker av jern? Nei. Kan jeg ta tre fra nede? Jeg har ikke noe nede. Kan vi betale deg tilbake? Se da, du har jo... Nei. Den diamond var jo min. Ja!
Kom igjen da. Og så husker jeg, vi bare så deg som bare gravde deg fremover i jord. Så sa vi, så skulle vi tulle oss litt, så vi bare, Mattis, du er noob. Og så, Hva, kallte du meg Mattis da? Nei, men de filmer fortsatt. Men ja, og så sa du, i dag skal jeg bli bedre, Ulvis, jeg skal komme til deg. Og så kom du til meg, og så du bare, hver gang du plukket opp noe jord, så bare, nei, det må jeg ikke ha, jeg er nødt til å få det vekk fra meg, husker du det? Og så lagde du en kiste og bare, hver gang og bare, oppi denne kisten skal det ligge bra ting. Du, har du sett dette trikset når du skal lage water? Det du gjør sånn her, og så kan du gjøre det med en bøtte. Så sparer du masse tid. Det er jo kult. Er dere klar for å slippe ut bål? Ok, Anjaka, gå og legg seg. Pål er i livet! Pål har alltid vært i livet! Ja, han har faktisk vært oppe i bøtten hele tiden, men nå er Pål inne i bildet. Men ok, nå kan jeg gjøre outroen, så... Kan du skrive Pål i titan? Oh shit, han er jo giftig, det kan jeg. Du, Pål er giftig, Mattis. Yippie! Mattis begynner å mine. Jeg heter broren til Pål. Nei, shit, helsen min gikk jo langt ned da. Nei! Oi, se hva som skjer med deg. Oh my god, se på skjermen min, Mattis. Du er liten. Nei, du vil ikke være nede med han. Den er giftig. Jeg har ikke vann da. Ikke skade den, Mattis. Ok. Hvis dere likte denne videoen, så smash en like og abonner til meg, ikke til deg. Ja, abonner til Yosa, abonner til Yosa 2, abonner til meg hvis du liker min kanal, og trykk på den rare tommeloppen hvis du liker denne videoen. Du har ikke lov til å mine inn hos meg. Før du avslutter, så skal jeg bare komme meg til huset. Å nei, det trenger du ikke. Nei, det kan vi gjøre. Så, folkens! Velkommen til reisen til Mattis. Nei, ok. Ha det! Bra! Hei, du!